René Alexander Elsberg, nummer 18, midtbanespiller. For det gøy. Morsomt å drive med noen prestasjonsgreier. Morsomt å spille på lag med andre folk og nå mål med en gjeng. De tre R'er liker jeg å kalle dem. Ronaldo, onkel Ronaldo, Romario og Rivaldo. Mikael Røn, han var ekstremt god det ene året jeg fikk spille med han i Drøbak. Det må bli Alansinho, da han var i sin prime. Han var helt ekstrem. Må vel være da jeg var yngre, så vant jeg, eller var jeg med å vinne Dana Cup-finalen som juniorspiller. Det var ganske stort. Da jobber jeg med Fortolling, en bedrift som driver med transport fra utlandet til Norge. Det må være hjemmelagd pizza. Samholdet, det er en klubb som er på en oppadgående kurve når det gjelder å bygge klubb. Ikke bare samholdet i garderoben her, men også hele klubben. Det merker at man vil noe her, og det bygges veldig gode og fine relasjoner. Dovender, det kunne jeg slappet av mest mulig. Det må være at jeg dusjer to ganger før kamp. En gang om morgenen, og en gang før jeg drar til kamp.